Det er 30 000 av dem på den store NATO-øvelsen, samtidig som det er krig i Europa. Mange av dem norske vernepliktige. Vi skal demonstrere litt hvordan skytset fungerer i fire position. Hvordan vi retter inn tårnet og hvordan vi egentlig kjører inn i stilling. Men du er sjefen på vogna når den er ute? Ja. Støre møtte også soldater fra Sverige, Finland og USA. Interessen for årets NATO-øvelse er større enn noen gang. Flere statsråder fra mange forskjellige land har vært på besøk. Og rekordmange journalister besøker Cold Response. Det blir et før og etter Russlands angrep på Ukraina. For det er en historisk hendelse, så brutalt, så dramatisk. Driver millioner av mennesker på flukt. Vi skal ta imot dem i Norge. At det blir et før og etter. This battle will not be won in days or months either. Bidens tale i Warszawa i går preget også Støres besøk i Indre Troms. Det er et russisk lederskap som har blitt autoritært og som har lukket seg inn i et bilde av verden hvor de altså kan gå til angrepskrig på et naboland. Det er det vi må stå opp mot. Med den kabelen, setter den der, og så styrer vi alt det da fra avstand. Det får konsekvenser for hvordan vi tenker forsvar, og hvordan vi tenker demokrati, for det må fortsatt være målet, og vi skal leve med Russland også etter dette, og det kommer et Russland også etter Putin.